Både du kom viken. Vi har en informasjon til deg om... Om drapet på informanten min? Ja, visst. Nettopp. Har dere funnet noen spor? Nei, ikke enda. Men vi har sett hele huset. Grundig? Hva mener du? Har dere lagt grundigeste spor? Ja. Overalt fant ingenting. Ok. Jeg kan vise middag med familien senere. Bli med. Kan ikke. Jeg skal treffe en venn snart. Er det Fredrik? Ja, han kom fra Stavanger i går. Du må hilse. Ja, det skal jeg. Hvordan er det å være tilbake da, Fredrik? Det er deilig å være tilbake, men jeg håper at jeg har fått en vanskelig sak nå. Ja, det var en som ble myrdet, så det gikk hjem. Herregud, har du ikke funnet noen flere spor enn helt av utenfor? Nei, ikke ennå. Det går nok fint, Marianne. Du finner nok ut til slutt. Takk, Fredrik. Håper jeg gjør det. Skal du finne en sted å spise? Ja, la oss ta mekkeren. Da blir det mekkeren da. Yes! Det er ikke viken som er utsløpet og går seg litt som glastur. Hei, Karlsson. Så bra vi møtte deg nå. Vi må faktisk snakke med deg, Nika. Er det saken? Ja, jeg finner flere bevis. Ta med igjen. Hva er det beviset du har funnet? At morderen hadde på seg en annen jakke og finlandshette. Hvordan vet du dette? Jeg fant det i en søffelånd til morderen. Hvordan visste du at du var i Søffelhånk? Jeg spurte litt folk i Molde om informasjon. Er det dem som gjorde det da? Ja, det gjør jeg. Hei, Fredrik. Har vi møtes i morgen? Sånn i 3-tida, passer det? Ok, vi snakkes i morgen da. Til Retiroskogen og ta av en prat der. Høres bra ut, ja. Så hva var det du ville snakke med om? Jeg vet hvem som myrder informanten min. Hva? Hvem da? Ja, det var deg det, Fredrik. Åja, hvordan det? Ja, for alle spor og lede til det. Til og med alle fingretrykker på drapsvåpenet jeg fant i søppelunken. Du er så jævla smart, du, Viken. Jeg trodde det skulle ta deg lengre tid før du skjønte det. Men hvorfor, Fredrik? Fordi broren min ble fengslet og tok livet sitt der. Og du vet hvem det er. Gjør du ikke? Herregud! Ja, det stemmer. Ludvigsen. Norges beste skurk.
Kan ikke gjemme det for meg, Viken. Jeg er mye verre enn bror min. Ja, litt. Men det går bra. Men hvorfor skjøt du Fredrik? Ludvigsen var Norges største skurk. Men broren hans var spøkelset av de to. Og hvor farlig å ha i livet. Ok. Nå kjenner jeg at jeg trenger en ferie. Det her var for mye for meg, altså. Jeg har tjener noen gang, Viken.